I denne filmen kan du lære hvordan du finner forskningslitteratur fra biblioteket. Når du skal skrive oppgave, trenger du ofte å søke etter litteratur. Og det beste innholdet finner du i bibliotekets databaser. Databaser er elektroniske arkiver der du kan finne tidsskriftsartikler, rapporter og mye annet. Noen kjente databaser er Web of Science, Ovid-basene og JSTOR. Fordelen med databaser er at innholdet er valgt ut og systematisert av fagfolk. Innholdet i databasene ligger som regel ikke åpent på internett, men krever abonnement. Det betyr at du må være pålogget gjennom din institusjon for å få tilgang til innholdet. Logg på nettverket for din høyskole eller ditt universitet med brukernavn og passord. Nå kan du gå inn i databasen og begynne å søke. Biblioteket kan hjelpe deg å velge databaser som passer for ditt fagfelt. Større forskningsbibliotek har ofte egne fagsider der de har samlet baser som passer for ulike fag. Ulike databaser har ulike typer innhold. I noen baser finner du hele teksten, mens andre inneholder en beskrivelse av tekster som må bestilles gjennom biblioteket.